Og da har trønderen grønt flagg, og det betyr at vi der er i gang. Ja. Stor nøte, liten stund på start her, men det er flying start, den egentlige starten. Et voldsomt grunnkast fra Mikael Johnsen. Og der er det lystgass som kommer ut. Det er ingenting stor dramatikk i dette her. Så får vi hen førstehjelpshold og funksjonærer for å se for et hopp av trønder. Media.